I denne sekvensen skal vi gå gjennom hvordan et batteri fungerer. For å kunne forstå hvordan batterier fungerer, er det viktig at du først har forstått hva en reduksjonsreaksjon er. Vi skal vise hvordan man kan bygge et enkelt batteri på labben. Vi starter med to kar. Et med sinksulfat og et med kobbersulfat. Dette er løsninger som inneholder frie sinkioner, kobberioner og sulfationer. Vi kobler dem sammen med en saltbro. Gjennom saltbroen kan sulfationene bevege seg fritt. Saltbroen inneholder en saltløsning som gjør det mulig å utjevne ladningsfordelingen i karrene. I karret med sinksulfat legger vi en sinkspiker. I karret med kobbersulfat legger vi en kobberspiker. Vi kobler spikerne sammen med en ledning. Til ledningen kobler vi på en lyspære, så kan vi se om det går strøm. En strøm vil gå, og lyspæra lyser. Dette er en reduksjonsreaksjon. Vi tar frem spenningsrekka. Her finner vi sink og kobber. Fra sekvensen om reduksjonsreaksjoner husker vi at ioner kan ta elektroner fra atomer høyere opp i spenningsrekka. Det er dette som skjer i eksempelet vårt. Kobberioner i karret til høyre får elektroner fra sinkatomene i sinkspikeren i karret til venstre. Elektronene som går fra sinkspikeren og kobberionene er i to forskjellige kar. For at elektronene skal kunne overføres, må de gå gjennom ledningen. Dermed går en strøm. Vi skal se litt nærmere på hva som skjer. Vi starter med sinkkarret. Som vi så fra spenningsrekka, vil sinkatomet fra sinkspikeren gi fra seg to elektroner. Vi får dannet et sinkion. Elektronene vil gå opp gjennom sinkspikeren til ledningen. Sinkionene vil gå ut i løsningen. På kobbersiden kommer elektronene fra sinkspikeren gjennom ledningen. Et kobberion fester seg til spikeren når det mottar to elektroner. Vi får dannet et kobberatom på kobberspikeren. Vi skal nå se hva som skjer med spikeren over tid. I karrene er det i utgangspunktet like mange positive sink- eller kobberioner som det er negative sulfationer. Reaksjonen begynner på venstre side. Et sinkion går ut i løsningen, og to elektroner går over til kobberspikeren. Her tar et kobberion opp elektronene og legger seg på spikeren. Se nå hva som har skjedd med ladningene i karrene. På venstre siden har vi flere positive ioner enn negative. På høyre siden har vi flere negative enn positive. For å jevne ut ladningsfordelingen vil negative sulfationer gå gjennom saltbroen. Nå har vi igjen nøytrale kar, med like mange positive som negative ioner på hver side. Som vi så tidligere vil sinkatomer i spikeren gå ut i løsningen når de har gitt fra seg elektroner. Dette fører til at sinkspikeren blir mindre og mindre. Samtidig vil kobberioner motta elektroner og legge seg på kobberspikeren. Dette kan vi se ved at kobberspikeren blir større og større. Dette kalles en galvanisk celle og er prinsippet bak batterier. Materialene som blir brukt i batterier varierer, men prinsippet er det samme. To elementer med forskjellige plass i spenningsrekken brukes til å tvinge elektroner gjennom en elektrisk krets. I eksempelet vårt har vi brukt sink og kobber.
Men vanlige oppladdbare batterier som man får kjøpt i butikken ofte bruker nikkel og kadmium. Det finnes også andre elementer som kan brukes i stedet for en saltbro, som har de samme egenskapene. De utjevner ladningsfordelingen. En felles betegnelse på slike elementer er elektrolytt. Noen type batterier kan man lade opp når det er oppbrukt. Det gjøres ved at man kobler på en spenning. I denne sekvensen har vi sett på hvordan batterier fungerer.